Velkommen til min første bærejobbfilm. Her var lyden faktisk så dårlig at jeg måtte komme i reserveløsning. Så denne sekvensen blir spillet inn nesten ett år senere, da denne jakten var i 2021. Jeg jo fra Nordland, og det ikke så mye bæver der jeg har vokst opp. Så bæver en helt mye art for meg, egentlig. Jeg jaktet bæver litt før, men det var uten mye forberedelser i forkant. På denne jakten så la jeg ned ganske mye tid i forberedelser. Så jeg håper gjennom denne filmen å vise litt hvordan jeg gikk frem med bæverjakt på en helt ny plass. Når man skal jakte bæver, så er rekognosering en stor del av jakten. Man går ut i terrenget og leter etter sportegn, sånn som ferske gnag, gamle gnag, og selvfølgelig prøver å finne bæverhytta der bæveren bor. Noen dager før denne jaktsekvensen som snart kommer, så var jeg og gikk langs elva. Det var ganske bratte sider langs elva, men mens jeg gikk der langs elvebredden, så fant jeg et område der det lå små kvester som var gnagd på. I tillegg var det en spesiell lukt der som jeg tror var bæveren som markert. Bæveren har jo noe som heter bævegjell, som bruker for å markere sine områder på. Så her var det en spesiell lukt. Så da dro jeg dit senere og satt opp et viltkamera, og allerede første natta så kom bæveren innom. Det som er så fint med viltkamera er jo at du får en bekreftelse på at det faktisk er bæveren der. Du kan i tillegg se når på døgnet han er innom, og du kan se hva slags retning han kommer fra. Så kom endelig kvelden vi skulle jakte og prøve å få det her på film. Jeg var også heldig å få med meg Daniel Kristoffersen, som stilte opp som kameramann under jakten. Vi ble sittende i en stund, og etter ca. 40 minutter så fikk vi se bæveren. Men plutselig slo han med halen og ble borte. Der, blåska. Så nå har vi sett bæveren. Han var på vei hit. Men, der får det en rovfugl. Men, nå er det like før det skjer her.
skal du være tøff, eller skal du være feig? Nei, jeg tror jeg blir feig. Jeg kan gjerne innrømme det. Jeg er feig. Vi kan kjøre tur, ja. Slapp å bade og dykke etter han, så det var veldig bra. Det som så spesielt med denne situasjonen, synes jeg, at for bare noen dager siden så fikk jeg lov til å jakte her, og så var jeg og rekognoserte og så litt hvor var det spor, hvor var hytta, og i går så hadde jeg liksom en sånn nesten sjanse da. Men i dag så klaffet det skikkelig bra. Vi fikk først se bæven lenge bort, det ble plask, han forsvann, det var stille lenge, og plutselig så kom han og svømmet. Og han kom cirka der vi hadde planlagt. Vi ble sittende ganske lenge og ventet på at han skulle snu seg på, med riktig siden til. For man kunne se ryggen på han, men jeg ville ikke skyte han bakfra den. Og ved å vente litt og ha litt tålmodighet, så kom riktig sjansen. Og da, det ble et bra treff, og bæveren ble liggende. Så det var en stor bæver. Så det her, det blir ta vare på pelsen og skallen, og så skal vi ta vare på kjøttet og smake på det. Det er artig.